Er vi en kar I god form? Hva heter du? Hva heter du? Patrik Rashid. Det heter noe bra, sier jeg. Og det var godt. Den går rett I huet, den. Jeg kommer til å si meg. Den veldig klar. Jeg har veldig god form, altså. Den første gang du stiller, eller? Jeg stilte noen debutant her I fjor, faktisk. Oi, ok. Jeg stilte I fjor her og I GP. Ja. Så var det på høsten hvor Redoxa og NM. Så jeg endte med han. Ok, du har vært... Ja, ah, såpass da. Endte Dennis I min tredje setup. Ja. Så var vi I Nordens. Og så gikk det der da? Fjerde. Det var jo Dennis I kanteplass, Rode, og der kvinner vi redde jeg fikk fjerde. Vi var I samme klasse. Det var en rimelig tøff klasse da. Han som vant var jo fra Finland, men jeg mener at Dennis var det klart best. Så. Ja, ok. Ja. Men det var jo tøft felt da, de to-tre beste fra alle de sprangene, så jeg var fornøyd med det. Ja. Ja, det skjønner jeg. Det blir litt revansjer I dag da, gå for førsteplassen. Gjør det. Nervøs eller? Nei, jeg gleder meg egentlig. Det gjør det? Ja, klar. Hvordan har denne oppkjøringen vært I forhold til de andre? Den har vært litt hardere. Ok. Fordi vi har, jeg har faktisk før denne oppkjøringen, jeg har aldri kjørt hardere. Og så kjørte jeg siste uka hardere. Men likevel, det var knallhardt. Og egentlig, vi har veldig høy kompetanse, for matten har gjort det beste av jobbet, men nå skulle vi prøve å sharpe litt enda mer, og da prøvde vi litt hardere. Ja, ikke sant. Men formen bedre nå enn den har vært tidligere også? Ja, den bedre. Den det? Den vesentlig bedre. Jeg gleder meg veldig. Ja, det skjønner. Så det der med at vi har litt nye kriterier og sånt, som litt spennende hvordan det må jo ikke være. Ja. Det der måtte jeg dømme mest, så litt spennende ting som jeg følte gikk større av meg I fjor da. Ikke sant. Så I år det litt, ja, så får håpe at det... Jeg føler at jeg ikke trenger å ha så mye muskler, at det kan være en fordel. Mm. Det blir spennende å se da. Gjør det. Masse lykke til. Takk.